Kjære dirigenter, kjære partikollegaer, på 1950-tallet satset USA og de fleste land I Europa på en massiv utbygging av infrastruktur og et nett av firefelt motorveier. Norge hadde også ambisjoner og planer om dette. I 1960, lenge før jeg var født, så lanserte faktisk Arbeiderpartiet en såkalt motorveiplan. Landet skulle bygges, hele 800 kilometer firefelt motorvei skulle stå ferdig I løpet av 20 år, det vil si innen 1980. Det ble med planen, den ble dessverre lagt I en skuff, og den ble aldri gjennomført. Med FRP I regjering så viser vi handlekraft og realiserer nå disse planene. På rekordtid så har vi etablert nye veier. Vi har fått ansvaret for å bygge over 530 kilometer med firefelt motorvei. Nye veier har fått I oppdrag å bygge raskere og bygge billigere. De skal utfordre det etablerte, de skal tenke nytt, de skal tenke annerledes, og de skal unngå da å bruke kostnader unødvendig og få en trygg og sikker firefelt motorvei og få mest mulig vei for skattepengene. Kjære kollegaer, nye veier har bidratt til å revolusjonere norsk veibygging. Nye veier setter fokus på særnorske, unødvendige og fordyrende løsninger. Tidligere regjeringer har gitt byråkratene I veidirektoratet fritt spillerom. Det har resultert I en unødvendig dyr løsning for veibygging I Norge. Modellen som de rødgrønne har valgt, den kan egentlig sammenlignes med en arkitekt som får frie tøyler til å planlegge, tegne og prosjektere et hus helt basert på sine egne ønsker og behov. Jeg ser for dere en arkitekt som da kan gjøre akkurat som han vil. Det blir sikkert et fantastisk stort og fancy, fint hus. Men, kjære kollegaer, hva tror dere om den som skal betale regningen for det huset? Huset blir sikkert spennende og fint, men jeg tviler på at den som må betale for huset synes det blir like spennende. Det blir absolutt ikke bra for lommeboka. Det mest kritikkverdige her at de rødgrønne har sittet stille og sett på denne utviklingen. Eller kanskje enda verre, de har akseptert denne utviklingen. Det har medført at det har blitt ulogisk dyrt å bygge veier I Norge. Det nemlig ingen logikk I at Norge skal ha særregler som andre land ikke har. Våre naboland, som for eksempel Sverige, de har helt andre krav enn vi har I Norge. Og det har da medført at Sverige har klart å bygge ut et vesentlig større nettverk av trafikksikker firefelt motorvei enn det vi har klart I Norge, og de har til og med klart det raskere og billigere. Nye veier har et konstant kostnadspress. Nye veier må tenke helhetlig. De må se på totaliteten I både planlegging og bygging. Det strenge kriterier for faste rammer som de må forholde seg til økonomisk. De kan nemlig ikke sende regningen til skattebetalerne hvis det blir overskridelser, og også videre til bilistene. Allerede nå så ser vi at nye veier en suksess. Planene de kommer til å realisere kan gi besparelser på 3 milliarder. Fremskrittspartiet har 30 milliarder, sorry. Fremskrittspartiet har respekt for skattebetalerne sine penger. FRP har etablert nye veier for å bygge landet raskere, bedre og billigere, og det skal vi fortsette med I minst 4 år til fremover. Takk for oppmerksomheten.